Det bildet er bøyd, ler Lunde når hun får 2002-versjonen av seg selv. Den gjennom mange år blonde keeperen hadde i mesterskapsdebuten under EM i Danmark rødlig hår. Bildet ligner veldig på tvillingsøsteren Kristine Lunde Borgersen. 15 år er veldig lenge. Det er ikke så lett å se forskjell, sier hun klar for sitt syvende VM. Hun setter rekord med sitt 16. mesterskap for Norge og er tidenes eldste spiller på kvinnelandslaget. Her Geirson i slag, det kommer til å smelle. Men det er lett å se forskjell på den Katrine Lunde som var i Rio-OL i fjor sommer. Hun hadde noen gode øyeblikk, men den gamle autoriteten var borte. Det lyste ikke lenger selvtillit og den samme spillegleden av Norges keeper. Dermed ble hun også enklere å passere. Se Camilla Herrems reaksjon på den oppsiktsvekkende straffen. For et år siden gikk EM uten Katrine Lunde. Noen trodde sikkert det var slutt på landslaget. Men Kristiansand-jenta har kommet veldig sterkt tilbake. Det har vært mye bedre enn på lenge, beskriver hun. Energien i kroppen er annerledes. Når jeg merker fremgang så spruter det mer i kroppen også. Norges VM-kamper gruppespillet i Bietigheim. Alle kampene direkte på TV 2 kiloliter. 20.30 lørdag 2. desember, Ungarn. Søndag 3. desember, Argentina. Tirsdag 5. desember, Polen. Torsdag 7. desember, Tsjekkia. Fredag 8. desember, Sverige. Jeg trener ikke to økter alle dager lenger. Men når du har lyst til å være med i gamet så må jeg jo prøve å få resultatene til å komme tilbake igjen. Anbefales, her er VMs største stjerner. Hun har funnet tilbake til gleden ved å stå i mål. Fra hun bestemte seg for å forlate Rostov Don og komme hjem til Norge, så har vi sett en annen konsentrasjon og en annen glede. For å si det sånn, hun går ikke bare på jobben. Nå har Katrine en annen, APP Roach, til trening og spill, mener Mats Olsson keepertreneren som har fulgt henne tett siden 2005. Katrine-typene finnes mer på herre- enn damesiden. Franske Thierry Meyer, 41, ligner på henne. Du har Mathias Andersson, 39, i Sverige og serberen Arpad Stevik, 38. Det elsker det gjør. Katrine tilhører den samme kategorien. Hun brenner for det som med Meyer han vil fortsatt være best. Meyer vant VM-gull for Frankrike før han ga seg på landslaget sist sommer. Katrine Lunde er sulten på det samme. Fra 2004 til hun ble mor i 2014 var hun seiersmaskin av dimensjoner. Keeperen vant et VM-gull, to OL-gull og fire EM-titler med Norge. Pluss fire Champions League-titler med Byør og Wiborg. Legende, nå 41 år gamle Thierry Meyer med VM-trofeet etter at Frankrike hadde slått Norge i VM-finalen sist vinter. Men nå er det 4,5 år siden den siste internasjonale gullmedaljen ble hengt rundt halsen på Katrine Lunde. Les VGS-analyse før mesterskapet, VM-gullet vinnes i forsvar. Jeg har veldig lyst på det. Jeg har veldig lyst til at den rosa drakten skal spille bra. Så får vi se om det blir meg eller Kari. Vi skal være bra sammen, lover Lunde. Katrine Lunde født, 30. April 1980. Klubb, Vipers Kristiansand. Tidligere klubber, Rostov Don, Byør, Wiborg, Aalborg, Vipers, Kristiansand, Hånes. Landskamper. 268, 3 mål.